Jeg fikk en SMS som lurte på om jeg hadde et slags tema for uken, disse møtene, og da har det vært sånn for meg at jeg har vært i et spørsmål, og det er: lever jeg med Gud? Er jeg rett omvendt? Jesus kommer igjen. Er jeg frelst? Er jeg klar? Og da har det blitt sånn at vi skal se litt på dette ut fra forskjellige bibelsteder. Og i kveld skal vi da lese fra Matteus 24, men før vi gjør det så skal vi be. Ja, Jesus, så ber vi om at du må bryte dette ditt ord for oss. Du ser at det ligger ikke for oss å ta imot ditt ord og tro ditt ord. Du ser at vi har så lett for å sitte fast i våre egne tanker og meninger, og de fører ikke til himmelen. Og nå ber vi, Herre, om at du må se til hver enkelt av oss. Amen. Da skal vi lese Matteus 24, 35 og 36 i Jesu navn. Himmel og jord skal forgå, men mine ord skal ingenlunde forgå. Men hin dag og time vet ingen, ikke engang himmelens engler, men alene min far. Amen. Det er grunnsvært å tenke på at himmel og jord skal gå under en gang. Nå har jeg jo kjørt ifra Sira ved Flekkefjord i dag, og sett masse vann og fjell, ikke minst fjell. Og du har sikkert vært ute og reist litt i verden, du også, og sett hvor stort denne jorda er. Med de mange vann og land, og du har fått høre sikkert at himmelen over oss, nå begynner også vitenskapsmenn å si det at det er uendelig oppi der. Det er et enormt skaperverk. Og så skal det en dag få gå alt sammen. Bibelen er veldig klar på det. Alt ifra syndefallets dag, når Adam og Eva tok av denne frukten, så forbanner Gud jorden. Ja, Gud forbanner jorden. Og det som Gud forbanner, det er nødt til å gå til grunne. For det er det ordet betyr. Det betyr å gå til grunne, å gå under. Du husker sikkert Jesus og disiplene var ute og gikk langs veien, og der sto det et fikentre. Og så var det ikke noe frukt på det. Og så tok Jesus og forbannet det. De gikk videre. Neste dag passerte de dette stedet igjen. Og Peter sier: «Mester, se på fikentreet. Det treet som du forbannet i går, det er vissent i dag.» Sånn er det med denne verden. Alt det du kan se, alt synlig. Gud har skapt det. Men på grunn av syndefallet, så forbannet Gud det, og så skal det gå til grunne en gang. Vi skal ta med noen flere bibelhenvisninger fra Salme 102. Først noen fra Gamle Testamentet. Salme 102.
Og der står det fra vers 26. Fordum grunnfestet du jorden, og himlene er dine henders gjerninger. Jeg har bare lyst til å si litt om dette her sånn. Her sånn så ser du og jeg at det er Gud som har skapt himmel og jord. Og det er jo sånn i vår tid at flere tror på utviklingslæren enn de tror på at Gud kan skape. Og da, noen av dere har jo hørt dette her før, men jeg ser det er noe nye. Og da vil jeg si det at, kan denne klokka bli til av seg selv? Hvis jeg påstår det at denne har blitt til av seg selv, det skjedde en eksplosjon et sted, og så kom det mange sånne deler, og så har de samlet seg, og så har de over tid, så har det gått en utvikling, så har de tilpasset seg og funnet sin plass og fungerer. Hvis jeg hadde påstått dette, så hadde jeg sagt at han Lars, han er ikke helt god i toppen. Alle forstår det, at denne klokka må være laget. Og alle forstår det at disse som har laget denne klokka har en mye mer kunnskap om det enn det jeg har. Jeg er ikke i stand til å lage klokke. Husk, jeg fikk klokka av faren min når jeg var guttung og tok og åpnet bak her og ville se hvordan han var. Og prøvde med en liten skrujern og skrudde og litt så spratt opp. Og det spratt ut, og jeg fikk det jo selvfølgelig ikke sammen igjen. Nei, vet du hva? Dette fantastiske skaperverket, det forkynner hver eneste dag til deg og meg og alle mennesker i hele verden at det er en Gud. Det er umulig at dette kan bli til ved en eksplosjon. Altid når det er en eksplosjon, så blir det bare enda mer kaos. Og da er det underlig at menneskene skal tro det, at det svært Big Bang en gang for lenge siden, så ble det skapt et liv, og så har det utviklet seg. Ja, sier Gud, det er dåren som sier at ikke det er noen Gud. Paulus skriver at skaperverket vitner om Guds evige kraft. For når du og jeg lager noe, så er det ikke så lenge det holder og varer. Her har Gud skapt himmelen, eller himlene som det står, og jorden. Og nå har det stått i 6000 år. Og det står like godt. Sola skinner like godt. Den står der. Jorda går i sin bane som kan gå etter klokka, ikke sant? Og månen rundt jorda, og dette skal være skjedd ved en tilfeldighet. Nei. Nei. Skaperverket forteller om Guds evige kraft og guddommelighet. Tenk at her har jeg inni her så har jeg et hjerte, ikke sant? Jeg har nyre, jeg har lever og en med det andre, som må til for å fungere. Det er utrolig alt som må til å være i kroppen for å fungere, og det skal utvikle seg. Til å bli et menneske. Darwin, han sa det, at fremtiden vil komme til å erkjenne eller stadfeste min teori ved at de finner fossiler som viser denne mellomleddet som mangler. Og jeg har lest at de har funnet 250 millioner fossiler, og ikke et eneste mellomledd. Mennesket er enestående.
Det er Guds skapning. For en intelligent Gud har, for en kunnskap. Å kunne få til dette skapverket, og at det skal fungere. Ikke bare en uke, men nå i 6000 år. Ser du ikke Guds guddommelighet? Ser du ikke hvor stor han er? Jo. Igjen så vil jeg si det at, som skriften sier, det er bare dåren som sier at ikke det er noen Gud. For det er så opplagt med skapverket. Men nå sier ikke skapverket noe om hvordan Gud er. Om han er rettferdig, om han er kjærlighet, om han er hellig, eller hva vi skal si. Hvilken plan han har med skapverket. Men det forkynner Guds ord til deg og meg. Han har talt til sine tjenere. Og vi ser det i skriften at Gud taler, profeterer på forhånd hva som skal komme og skje. Før det skjer. Fordi at menneskene skal se det at Gud har rett. Gud vet. Profetene profeterte om jødenes fangenskap i Babel i 70 år. Det skjedde. Gud sier til Jesajas at det er mederne, en folkegruppe, som skal gå i spissen for å løsrive seg fra Babel. Og det skjedde. Og så kommer Kyros. Og Gud setter navn på Kyros før han kommer. Hvis du leser Bibelen, så ser du at det som Gud har sagt, det stemmer. Det stemmer. Derfor tenker jeg også på at denne boka er så mange forfattere, og skrevet over så lang tid, og så går det en rød tråd gjennom hele Bibelen. Og så er dette Guds ord til deg og meg. Det er her du og jeg får den evige sannhet. For hos Gud er det ingen skiftende skygge og ingen forandring. Han er den samme fra evighet av og til evighet. Her har du den evige sannhet. Og hvis du forkaster denne sannheten, så går det deg evig galt. Vel, vi skulle lese fra Salme 102, så står det, jeg vil ta 26 en gang til, «Fordum grunnfestet du jorden, og himlene er dine henders gjerning. De skal forgå, men du blir stående. De skal alle eldes som et klede. Som et kledebånd omskifter du dem, og de omskiftes, men du er den samme, og dine år får ingen ende.» Ja, jeg var i Peru for, det er vel 5 år siden, er ikke det, tror jeg. Da kjøpte jeg en skjorte her. Og det sto bak i kragen her at det er Van Heusen, det skal være et veldig godt merke. Og så, den her som var mørke, helt mørkeblå. Nå ser du hvor han har vasket en del ganger. Det holder ikke. Det er ikke ekte kvalitet, det er sånn. Sånn er det med klærne våre. Det slites og går til grunne. Slik er det med skapverket, som vi nevnte, er lagt inn under forgjengelighet. Og så leser vi Peters brev, at Gud holder denne verden oppe ved sitt ord. Og hvis ikke Gud hadde holdt denne verden oppe ved sitt ord, så hadde den kollapset for lenge siden. Ja. Gud holder den oppe. Han holder den oppe inntil hans råd, for som han har fra før han skapte, er blitt fullendt,
fullført. Da når himmel og jord forgår, da er det dommedag. Det er svært. Det er svært å tenke på. Alle mennesker skal framfor Gud. Framfor en hellig Gud, en Gud som ikke tåler synd. Til og med det unyttige ord som du har talt, skal du stå til regnskap for. Ja, om du har gitt en av de minste et kaldt glass vann, dette er også med i regnskapet. En Gud som ikke tåler synd. Alle mennesker skal fram for han. Vi kan lese i Åpenbaringen 20. Der sier Gud på forhånd, ikke sant? I vers 11. Og jeg så en stor, hvit trone, og han som satt på den, og for hans åsyn vek jorden og himmelen bort, og det ble ikke funnet sted for den. Og jeg så de døde, små og store, stå for Gud, og bøker ble åpnet, og en annen bok ble åpnet, som er livsens bok, og de døde ble dømt etter det som var skrevet i bøkene, efter sine gjerninger. Og havet gav tilbake de døde som var i det, og døden og dødsriket gav tilbake de døde som var i dem, og de ble dømt enhver efter sine gjerninger. Og døden og dødsriket ble kastet i ildsjøen. Dette er en annen død, ildsjøen. Og hvis noen ikke fantes oppskrevet i livsens bok, da ble han kastet i ildsjøen. Tenk, denne dagen skal du og jeg oppleve en gang. Ja. Og da er det svært å se hvordan verden lever. De bryr seg ikke. Skaperverket vitner at det er en Gud. De bryr seg ikke. De vil heller tro løgnen på utviklingslæren. Om de har hørt Guds ord, så tar de ikke imot det. Og så er det så lett at slik som verden lever, slik fristes du og jeg også til å leve. Ja, til å leve slik at jeg glemmer at det er en dommedag. Jeg glemmer at himmel og jord skal forgå. Verdiene som denne verden har å by på, det er bare jugul. Ja. Og da er det svært å tenke på hvordan menneskene er opptatt av arbeidet sitt. Tjene mest mulig. Gjøre karriere. Få det fint. Fine hus, fine biler, hytter, og så videre. Opptatt med det jordiske. Med de jordiskes verdier. Og så har de ikke tid til å søke Guds rettferdighet. Til å søke Gud og hans ord. Nei, andre, de er opptatt av friluftsliv, interesser, hobby, ikke sant? Det kan være så mangt. Og ikke noe av dette er spesielt syndig. Det er bare at det blir syndig. For det er det som tar plassen din, plassen i stedet for Gud i hjertet ditt. Det tar plassen for Gud. Det er Gud som har skapt deg. Han har skapt deg for at du skal være hans barn. Han har gitt deg sitt ord. Han har en plan. Han har en mening med hvorfor du lever.
Det er for at du skal lære han å kjenne. Og elske han. Ikke elske verden. Ikke elske synden og ikke elske deg, men elske ham og leve for ham. Det er hans mål. Men djevelen er så aktiv for å hindre menneskene i å ha kontakt med Gud. Og så blir jeg så opptatt av denne verden og disse ting at jeg glemmer sjelen min. Jeg glemmer at himmel og jord skal få gå. Jeg glemmer at Jesus kommer igjen, og det er dommedag. Ja. Leser du Guds ord? Tar du tid til det? Det er det viktigste du kan gjøre i livet ditt. Og forsømmer du dette, så kommer det å gå deg evig galt. For du elsker denne verden fremfor Gud. Vi leser i Bibelen, i Peters brev, at Gud har gitt oss noen eksempler på sin vrede og på at jorda går under. Og det første, det er vannflommen. Det regnte. Det øs pøs, og det spruta opp fra jordens indre vulkan. Og vi husker beretningen. Menneskenes ondskap var så stor. Gud orket ikke å se på denne ondskapen til menneskene. Enhver levde slik som han selv ville og gjorde som han selv ville, uten å spørre hva som er sannhet, hva er kjærlighet, hva er trofasthet. Hva er rettferdighet? Så besluttet Gud å ødelegge jorden. Og vi vet at under vannflommen så forandret jorden seg voldsomt. Med fjell og mye større høydeforskjell på fjell og dype daler. Og så utryddet han menneskene, unntatt Noah og familien. Der har Gud gitt oss et eksempel, et forbilde. Det er dette som skal skje en gang til, men Gud har lovet at det skal ikke skje før siste dagen. Kan du tenke deg denne vannflommen, hvor forferdelig det måtte være å oppleve den. Jeg vet ikke hvor mange som kunne svømme. Og redningsvester hadde de ikke, og ikke båter. Og det var øs pøs, og det var kaos. Og det fløt mange forskjellige ting i vannet. Og de ropte til Gud om nåde. Men det var for sent. Det var for sent. Og sånn skal du bli igjen. Slik skal du bli igjen. Dette er et forbilde på det som skal skje den siste dagen. Og så ser vi at Gud delte menneskene i to flokker. Det var de som ikke brydde seg om Gud. Det var de som var ugudelige. Det var de som elsket denne verden og levde sitt eget liv uten å ville bøye seg for Gud og følge ham. Det var den ene, og så var den andre, det var Noah, som var funnet rettferdig for Gud. Ikke at Noah var egenrettferdig, at Noah var et fromt og flott menneske, bedre enn oss. Nei. Men han bøyde seg for Guds ord og åpenbaring. Ja. Nå hadde ikke Noah loven og Moses og Gamle Testamentet. Men han hadde lovens gjerning skrevet i hjertet. Ja. Slik at
som aldri har hørt Guds ord, han vet faktisk noe om hva som er rett og galt. For lovens gjerning er skrevet i hjertet, sier Paulus. Derfor så, når Noah gjorde noe som var galt, så talte samvittigheten til han. Noah, nå løy du. Noah. Du elsker ikke Gud, du bryr deg ikke om Gud. Du søker ikke Gud. Og slik vitnet samvittigheten om han stjal, så ropte samvittigheten, Noah, du stjeler. Du er en tyv. Gud har sagt, den som synder, han skal dø. Så hadde Noah fått høre ifra Adam og Eva. Det sett og videre nedover om syndefallet. Og fått høre om Gud som offret dyr, og som tok skinnet og kledde Adam og Eva med. Og så husker vi Abel, han offret et lam til Gud, og så fikk han det vitnesbyrd at han var rettferdig. Abel var kommet til tro på en stedfortreder gjennom Adam og Evas forkynnelse om hva Gud gjorde for dem. At det skulle komme en guttebarn som skulle knuse slangens hode og bringe frelse og velsignelse og evig liv tilbake til menneskeslekten. Abel trodde på dette, men ikke Kain. Nei, Kain, han var mer opptatt av seg og sitt, og så tok han og offret det han trodde, og det han hadde. Og Gud så ikke til det. Så ser vi at menneskene reagerer forskjellig på budskapet. Men Noah, han tok imot, og så bøyde han seg. Han ga Gud rett. Han omvendte seg. Han kunne ikke leve i tyveri. Han kunne ikke leve i baktalelse. Han kunne ikke leve i hat. Han trengte syndenes forlatelse. Og det fikk han ved troen på Jesus. Familien også. Også berget Gud disse. Og så er dette et veldig vitnesbyrd også, et forbilde på den siste dagen. At de som bøyer, tar imot Guds ord, omvender seg og bøyer seg for å gi Gud rett, og tar imot ordet om Jesus til frelse, ja, så skal Gud utfri dem. Sånn som han utfridde Noah når dommen kommer. En annen fortelling, det er litt senere, det er når Gud ødela byene Sodoma og Gomorra. Der også var synden blitt så stor. Vi kjenner til det. Og så la Gud byene i aske, og han fordømte dem til undergang, og dermed har han satt dem til et forbilde på de ugudelige i fremtiden. Tenk på disse i dag som ikke vil bøye seg for Guds ord. Om du er her inne, og du ikke vil omvende deg fra dine synder, eller kanskje en spesiell synd, så ligger også Sodoma og Gomorra som et forbilde. Når tiden er inne, så ødela Gud byene. Slik skal det gå med de ugudelige. Og så fridde han ut Lot. Det var en sjel der, Lot.
Han fridde ut en rettferdig lott som plages ved de ugudelige skamløse ferd. Han litt vondt i sin sjel. Og så står det litt lenger ned her, det er fra 2. Peter 2. Så sant Herren vet å utfri de gudfryktige av fristelser, men å holde de urettferdige i varetekt med straff til dommens dag. Her skriver Peter at disse som gikk under med vannflommen og med Sodoma og Gomorra, når det var ild og svovel, jeg husker fra militæret så hadde vi noe fra, som heter sånn napalmgranater. De var vel noe så store og i en sånn diameter. Og der kunne være napalm inni dem. Og vi husker fra Vietnamkrigen, ikke sant? Jeg har sett denne jenta som fikk napalm, altså fosfor, over seg. Forferdelige smerter. Og sånn var det når Gud, når nådetiden til Sodoma og Gomorra, som de misforstod, for de trodde at når Gud ikke gjorde noe, så trodde de at Gud var ikke til. De misforstod. Men for Gud så var det at han ventet og ventet og ventet og håpet at de skulle forstå og omvende seg og bli frelst. Men når Gud så at de ikke ville, da lar han ild og svovel falle ned fra himmelen over disse to byene, hvor det var en så veldig frihet. Synd? Nei. Hva var synd? Nei. De levde i alle slags synder. De tok det ekte, og de ga det ekte. De skilte og gifta seg, og de levde sammen med samme kjønn. Det var tyverier og urettferdighet. De gikk under. Og så står det her, nå holder Gud dem i varetekt i dødsriket. Jesus forteller om dødsriket. Det var en rik mann som levde i sus og dus og kledde seg i kostelige klær. Alle misunte vel han. Så står det, når han døde, da slo han sine øyne opp i dødsriket, der han var i pine. Og han sier, jeg piner storlig i denne lue. Vi leste her at de fra Sodoma og Gomorra, fra vannflommen, ja, alle menneskene som til nå er døde, og som har forkastet Guds ord til omvendelse og frelse, disse holder Gud i varetekt i dødsriket med straff, står det. Med straff. En forsmak på den evige straff. Vet du hva? Vet du? Det står det i Bibelen at Gud er forferdelig. Ja, vet du det? Du må lese i Bibelen. Da får du se det. I dag så blir stort sett Gud i all forkynnelse snakket om som en veldig snill og god far. Og det er han også. Ingen som er så god som Gud. Men det er heller ingen som ikke tåler synd og urettferdighet og ondskap, løgn, hva det må være. Det er ingen som tåler det mindre enn Gud. Tenk på Edens hage. Det var bare også å ta av denne frukten en sånn liten filleting, ville du og jeg si. Og så fikk det så store konsekvenser.
Der åpenbares det, når du leser om syndefallet, der åpenbares det for deg hvor nøyeregnende Gud er. Tenk bare ta en frukt. Så hellig, så nøye er Gud. Eller David som lå med sin nestes hustru. Han ville ikke gjøre opp. Han ville ikke bekjenne og erkjenne. Det gikk 1 måned, og 2 måneder, og 3 måneder, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. I alle fall over 9 måneder. Så sendte Gud Nathan. Og så etterpå så skriver David i Salme 32. Dag og natt lå din hånd tungt på meg. Min livssaft svant som ved sommerens tørke. Livet med Gud svant. Det ble ikke noe liv med Gud lenger. Han bekjente seg å være rettferdig. Han skjulte dette. Men Gud, han hadde sett det. Og sånn er det i livet ditt og mitt også. Om du lever i synd, så ser Gud det. Du kan godt bekjenne deg og være en kristen. Du kan godt ha den rette lære. Men det er bare det at den synden der som er uoppgjort, den stenger deg borte fra Gud. Akkurat som Adam og Eva. Akkurat som med David. Tenk på Ananias og Safira som bare løy litt. Det var en halv sannhet. Og så sier Peter, du Ananias, hvorfor sier du dette? Hvorfor lyver du? Du lyver ikke for mennesker, men du lyver for Gud. Og dermed så tok Gud og slo ham tvert ned, så han døde. Det er denne Gud du og jeg har å gjøre med hver eneste dag. Det er det. At Gud er kjærlighet, det betyr ikke det at Gud ikke er hellig lenger. Å nei. Nei, det betyr ikke det. Så hvis du kan leve i dine synder, da bare viser det at du er borte fra Gud. Nå skal ikke jeg klage noe på støv her i dette rommet. Men når vi ser her nå, så ser det ikke ut til å være noe støv. Men jeg er ganske sikker på at hvis sollyset får lyse opp inn på dagen, så vil du se at det er virveler av partier med støv, partikler. Og sånn er det når den hellige ånd får lyse opp inni hjertet ditt. Ja. Da kaller den hellige ånd synden ved det rette navn. Ja. Lyver du litt, så er du en løgner. Er du sint på din neste, så er du en morder. Sånn er det i Guds øyne. Og det er fordi at om du ikke stjeler, men du har lyst til å stjele, så er det samme lyst i hjertet. Og det ser Gud. Han ser også det at du ikke stjeler selv om du har lyst. Han ser også andre som stjeler og som også stjeler. Men lysten er den samme. Sånn er det med alle synder. Er du vred, er du sint, så er det den samme lyst i hjertet ditt til å drepe. Få vekk det mennesket som den som dreper. Slik er det for Gud. Du husker Jesu ord at den som ser på en kvinne for å begjære henne i sitt hjerte, har alt drevet hor med henne i hjertet. Slik ser Gud på det.
Girighet. Pengekjærhet. Gud ser alt. Han ser alt i livet ditt. Og så leste du om at Gud skriver ned i bøker i himmelen. Så fullstendig skal altså oppgjøret være. Det er ikke noe som går på slump, men det er et ordentlig oppgjør, og så skal det bli lest opp. Og da er det veldig stort for den som har fått bøye seg for Guds ord, som må krype til korset, rope til Gud om nåde og frelse, og som får lov til å tro sine synder tilgitt for Jesus skyld. Ja, der står det i Bibelen at han utslettet skyldbrevet som var skrevet med bud. Jesus gjorde det. Det er det Gud kaller deg og meg til, å få del i Jesu frelsesverk. Det er nådetid. Alle kan bli frelst. Hvem som helst. Om du vil høre, gi Gud rett. Men den som ikke bøyer seg for ordet, så er det den evige fortapelse som venter. Og så kommer denne dommedag like uventet og like plutselig som det gjorde med vannflommen og ild og svovel over Sodoma og Gomorra. Mens den som lever sammen med Herren, han ser at det går mot denne tiden. Han ser det. Han holder seg rede. Han lever ved kilden, ved Guds ord. Han bekjenner sine synder for Herren. Han må høre om Jesus og hans seier. Og derved så reiser Gud han opp igjen. Du, ikke slutt med det. Er du frelst? Lever du i frelsen i dag? Tenk at det er så mange som skal komme til Jesus på den siste dagen og si det, Herre, Herre, har vi ikke talt profetisk? Jo. Har vi ikke utdrevet onde ånder? Jo. Gjort kraftige gjerninger? Ja. Og likevel så skal Jesus si, jeg kjenner dere ikke. Mange skal si til meg, er du en av dem? Du har gått på bedehuset. Du går til nadvær. Du bekjenner kristentroen. Men Gud ser ikke etter det. Gud ser, er i liv? Lever du med Herren? Lever du i samfunn med ham? Har hans ord blitt deg til frelse fra synden? At ikke du kan leve i synden, ikke leve i verden? For du er frelst. Du hører Jesus til. Du er hans barn i denne syndige, vonde verden. Ja. Jeg sa til slutt. Det er en bønn i salme 139. Ransak meg, Herre. Prøv meg og kjenn meg. Er det lenge siden du har bedt den bønnen? Det er et veldig dårlig tegn. Det er et veldig dårlig tegn om det er lenge siden. For det er slik med enhver sann kristen. Han er så redd for å miste det han har funnet og fått. Og han kjenner på det svikefulle hjertet som stadig vil dra meg bort ifra Jesus til å leve for verden og i verden. Derfor så ber en sann kristen igjen og igjen, ransak meg Gud, prøv meg, kjenn meg og led meg. Han har et øre som vil høre og som bøyer seg og følger ordet. Lever du der?
Jesus kommer igjen.